englene under himmelen. Ikke så deg, ikke hausta deg, ikke samla deg i hus, men far dykker i himmelen gjev deg føde. Er ikke det mykje mer enn deg? Kven av dykk kan vel med all si sut legge ei einaste alen til livslengda si? Og kvifor syter det for klær? Legg merke til liljene på marka, korleis de veks. De strever ikke og spinner ikke. Men jeg sier dykk, ikke engang Salomo i all sin herligdom var kledd som ei av deg. Men klær Gud såleis graset på marka, det som står i dag og i morgen vert kasta i ovnen, skal han da ikke mykje mer kle dykk, det lite truende? Difor skal det ikke syte og seie, hva skal vi ete, hva skal vi kle oss med, hva skal vi drikke? For alt slikt søker heidningene etter. Men far dykkar i himmelen veit at det treng alt dette. Søk då først Guds rike og hans rettferd, så skal det få alt dette i tillegg. Syt då ikke for morgendagen skal syte for seg sjøl. Hver dag har nok med si eiga møe. La oss be. Hellige Far, dette var ordet ditt til oss. Helge oss i sanninga, ditt ord er sanning. Amen. Jeg er glad i fugler. Jeg vet ikke om noen av dere er glad i fugler. Men jeg er i alle fall det. Jeg er ikke noe ekspert. Det er heller ikke Andreas, har jeg lært i dag på bilturen ned her. Og jeg vet ikke om jeg er glad i fugler fordi jeg heter Anda til etternavn, hvis dere tok den. Men jeg er glad i fugler. Og det kan dere se i vinduet på bilen min etterpå, hvor det henger en fugl. Og nå kan dere jo få lov til å tippe hva fugl er når dere ser den. Jeg kan avsløre at Andreas Asle klarte ikke å tippe det. Så kan det være dagens tippekonkurranse da. En fugl som jeg fikk strikket av en god venninne på rundt 80 år. I preketeksten vår i dag så møter vi også fuglene. Se på fuglene under himmelen, sier Jesus. Og Luther, han gir oss en kommentar til denne teksten, til det Jesus sier om fuglene, og det gjør han på følgende vis, og jeg skal sitere. Det skjønner det at han, Jesus, gjør fuglene til våre førebilete og lærere. Når du hører en nattergal, da lytter du til en ypperlig forkynner. Han oppmuntrer deg med evangeliet, ikke bare med enkle ord, men i gjerning og eksempel. Han synger hele natta og skriker lungene fulle. Han er mer glad i skogen enn låst inne i et bur. Et bur hvor han må bli tatt konstant vare på, sjelden trist særlig lenge, eller overleve særlig lenge. Det er som om nattergalen sier, «Jeg trivs best i Herrens kjøkken. Han har skapt himmel og jord, og han er selv kokk og vert. Hver dag før og nærer han et talløst nummer av små fugler ved si hand. Han har ikke bare en sekk full av korn, men himmel og jord. Han har ikke bare en sekk full av korn, men himmel og jord. La Luthers ord være en innledning og en ettertanke til dagens preketekst. Jesus han sier, «Syt da ikke for morgendagen skal syte for seg selv. Hver dag har nok med sin egen møe.» Eller som det heter i en dansk, eller rettere sagt bokmålsbibel, «Gjør dere ingen bekymringer for morgendagen. Morgendagen skal bekymre seg for seg selv. Hver dag har nok med sin egen plage.» «Vær ikke bekymret», sier Jesus. Etter å ha malt fram et vakkert bilde for oss om fuglene som får mat av far i himmelen, uten at de sår eller høster. Om liljene på marka som vekser, uten at de spinner eller strever. «Vær ikke bekymret»,
sier Jesus. Men tja, det kan vel oppleves som om det er lettere sagt enn gjort for de fleste av oss. For hverdagene våre, de er nå ofte fulle av nettopp håndgripelige og realistiske bekymringer som kan overrumple oss. Og ikke er de så enkle å trylle vekk heller. Og eksemplene kan være mange. Studentene i de store byene våre, de må ligge på sovesaler side ved side med ukjente, siden leiemarkedet er trangt og studentboligene få. Nav-kontor må holde stengt fordi de mottar trusler om vold og det som verre er. Foreldre er bekymret for ungene sine, som skal vekse opp i et samfunn hvor idealer ikke akkurat er Florence Nightingale, Katinka Gullberg eller andre litt bedre og sunnere forbilder. Og kristne kan bekymre seg for trangere kår, særlig med tanke på ramme for friskoledrift og forsamlingsstøtte. Og ikke minst bekymrer mange seg for krigen i Ukraina, hvor mange mennesker lider stor nød på grunn av få mennesker sine avgjørelser på høyere plan, langt fra de mennesker som blir rammet. Og så var det denne morgendagen da, som vi så gjerne skulle visst noe mer om, og som kan gjøre oss usikre og bekymringsfulle. Og slik kunne vi holde fram og liste opp bekymring på bekymring. De vi har, og som pessimisten vil legge til, de bekymringene som vi kommer til å få. Men også her, i møte med våre bekymringer, så kommer Jesus med en annen fortelling. En annen fortelling til oss enn den som verden vil gi. Vi er i bergpreika i dagens preiketekst. Jesus holder sin lange tale og underviser om det kristne livet, om den kristnes holdning til livet. Og i dag er det særlig om den kristnes holdning til det materielle, men hvor også det åndelige spiller inn. For ting de hører sammen. Forholdet mellom Gud, menneske og mammon. Du skal ikke ha andre guder attåt meg. Slik lyder det første budet på lovens steintavler. Loven forteller oss at Gud er suveren. Loven forteller oss at Gud krever troskap. Loven forteller oss at Gud er eneveldig. Han deler ikke på tronen. Gud er Gud, han og ingen annen. Loven krever alt, ikke litt slik og litt slik, men alt. Der er ikke rom på trona for andre enn Gud. Jesus forteller om nettopp det i innledningen til vår tekst. Og Jesus er tydelig. Ingen kan tjene to herrer, for han vil enten hate den ene og elske den annen, eller han vil holde seg til den ene og vanføre den annen. Det kan ikke tjene både Gud og mammon. En kan ikke både høre Gud til og drive med litt annet attåt. Gud er Gud, han og ingen annen. Men mot dette, mot det første budet, så gjør vi ofte og på mange måter brudd. Vi synder. Og Luther han sier i katekismen om det første budet, hva tyder dette? Vi skal otterst og elske Gud over alle ting, og sette all vår lit til han. Ja, den som hadde klart det. Hadde det nå bare betydd, vi skal otterst og elske Gud over det meste, så hadde det kanskje vært greit. Eller, vi skal sette litt lit til blant annet han. Det kunne vi kanskje klart. Men slik er det ikke. Loven krever alt, og vi ser at vi er syndere. Vi otterst ikke og elsker ikke Gud over alle ting. Og vi setter ikke all vår lit til han. Mennesket har en tendens til å seife, som ungdommen sier, til å ha noe i tilfelle det ikke funker, til å ha noe i tillegg
framfor å stole fullt på Gud. Dette på tross av at vi har både Bibel og fornuft. Noe Luther kommenterer når han taler videre om preketeksten vår, om vårt forhold til foglene. Og Luther han sier, «Nå, siden foglene har lært seg så godt kunsten å stole på Gud, og dette med å legge all sin bekymring på han, så skulle vel vi som er Guds barn gjøre dette enda mer.» Men dette er en god illustrasjon som setter oss i skammekroken. Vi som er rasjonelle mennesker og som har skriften i tillegg, vi har ikke nok visdom til å etterlikne fuglene. Når vi lytter til de små fuglene som synger hver dag, så lytter vi også til vår egen flauhet i møte med Gud og folk. Etter fallet fra Guds ord og bud, så ble mennesket gal og tullete. Og det finnes ikke noe skapning som ikke er visere enn menneske. En liten fink som ikke kan lese eller snakke, det er menneskets teolog og læremester i skriftene. Selv om mennesket har hele Bibelen og sin fornuft til å hjelpe seg. Ja, Luther han vet å få det sagt. Syndefallet det ble stort. Avstand mellom Gud og menneske enorm. Det gir grunn til bekymring. Likevel og tross at vi ikke strekker til, tross at vi er syndere, eller kanskje rettere sagt, nettopp fordi at vi er syndere, så er dagens evangelium nettopp et evangelium. Gode nyheter, et godt budskap, en bedre fortelling. Jesus kommer med frelse, med rettferd, med liv, ja, evig liv. Men lova kom til så fallet skulle vært av stort, men der synda var stor, ble nåden enda større. Slik forteller Paulus oss det i Romerbrevet. I dagens evangelium så minner Jesus oss om Guds miskunn og Guds troskap. Den gjelder fuglene under himmelen. Den gjelder liljene på marka. Og hvor mye mer gjelder den da ikke oss? Er ikke det mye mer enn deg? Spør Jesus retorisk. Jo, vi er det. Du og jeg, menneske, vi er mye mer enn fuglene og liljene. Ikke fordi vi i motsetning til fuglene er så flinke til å så og hauste, eller i motsetning til liljene er så flinke til å spinne og til å streve. Nei, på linje med fugler og blommer så kan vi ikke gjøre noen ting, noe som helst for å fortjene Guds rike, for å fortjene Guds miskunn og troskap, for å fortjene hans gode gave til oss. Likevel er han rik på miskunn mot oss. Til og med når vi er troløse, så er han trofast. Nehemia minner oss om dette i dagens lesetekst fra det gamle testamentet. Og vi skal lese igjen fra Nehemia 9, 18-19. Ja, de støypte deg jamvel en kalv og sa, «Dette er guden din som førte deg opp fra Egypt.» Og de gjorde seg skyldig i grovt spott. «Men du, i de store miskunn forlet du deg ikke i øydemarka. Skystøtter veik ikke fra deg om dagen, men leide deg på vegen. Heller ikke veik eldstøtter fra deg om natta, men lyste for deg på den vegen de skulle gå.» Israels folke fikk gang på gang oppleve Guds nåde og miskunn. Tross at de gang på gang møtte Gud med troløshet, og vente ryggen til. Hele vår Bibel forteller om en Gud som elsker sitt folk, og som vil frelse. Gud er rik på miskunn. Guds miskunn gjelder Guds folk, og løftene gjelder også oss. Guds folk her i Hardanger, på
på Vestlandet i Norge. Trass at vi gang på gang møter Gud med troløshet og vender ryggen til. Hele vår Bibel forteller om en Gud som elsker sitt folk og som vil frelse. Gud er rik på miskunn. Dagens preketekst, dagens evangelium, det er først og fremst et ord til trøst og til oppmuntring for oss. Ja, det er jo en formaning, men først og fremst er det et evangelium. Ja, vi har noe å lære av fuglene og liljene, noe av det samme vi kan lære av de små barna, nemlig å ta imot. Å ta imot Guds gode gaver i tomme hender. Og det gjør vi vel, gjør vi ved å lytte til Jesu ord til oss i dag. Søk da først Guds rike og hans rettferd, så skal det få alt dette i tillegg. Det gjør vi helt konkret ved å ta imot han i hans hellige ord. Ved å ta imot han i hans hellige sakrament. Slik vi helt konkret skal få gjøre det når vi stiger fram for hans bord også i dag, og tek imot hans hellige kropp og hans dyre blod i den hellige nattvær. Med nettopp tomme hender. I ordet og i sakramenter så leder den hellige ande oss til å sørge over syndene våre, og til å tro Jesu nåde og tilgivelse. Løftet står fast. Ta dette og et det. Dette er min kropp som vært gjeven for dykk. Og drikk alle av dette. For dette begeret er den nye pakt i mitt blod som blir utrent for dykk til forlating for syndene. Jesus ga seg selv for oss, og nå gir han seg selv til oss. Det er gave så ufattelig stor at vi ikke kan gripe det med fornuften. Da må vi se til fuglene, til liljene og til barna, og bruke dem som lærere og forbilde, og bare ta imot det Jesus vil gi, som han gir av bare nåde. Ta en dag av gangen. Ta en dag av gangen. Jeg vet ikke om noen av dere har fått eller har gitt det rådet noen gang. I utgangspunktet er det et ganske godt råd. Ta en dag av gangen. Ikke stress. Jeg har ofte pleid å si det til mine konfirmanter når den store dagen har kommet. Når de kommer med høye skuldre og er stressa for at de skal stå frem og vises. Og da har jeg sagt det til dem på ungdommens språk. Ta og chill. Slapp av. Slapp av. Her kan dere bare få være. Og de synes det kanskje har vært litt kleint at jeg har sagt, brukt ungdommens språk, chill. Men budskapet var det samme, og det er Jesu ord til oss. Syt og ikke for morgendagen skal syte for seg selv. Hver dag har nok med sin egen mø. Ta en dag av gangen, sier Jesus. Han ønsker ikke at vi skal leve i uro og bekymring. Uro og bekymring har aldri hjulpet et menneske til å få et lengre eller bedre liv. Et menneske kan være bekymret hele livet, men alltid være frisk. Et annet kan leve bekymringsløst, men møte sykdommen brått. Vel, bekymringen vår for deg som er glad i, den viser oss nettopp det at vi er glad i deg. Det skal den bekymringen ha. Og det er ikke den bekymringen Jesus snakker til oss om i dag. Den bekymringen han advarer oss mot handler om det verdslige. Det som har med penger og det materielle å gjøre. Som han minner oss om, vi kan ikke tjene både Gud og mammon. Både Gud og pengene. Det er når det materielle blir Gud, når det tar plassen til Jesus, da er det grunn til bekymring. For Jesus, han vil gi oss noe mye større enn det som kan kjøpes for penger. Og han har kjøpt det med sitt eget blod. For at du og jeg skulle få livet i gave, så offret han sitt eget liv. Den eneste rettferdige gikk i døden for de urettferdige. Og slik forvandler han korstreet fra dødsapparat til livets tre. Som en amerikansk prest har sagt det.
Mennesket åt fra et levende tre, og døden ble et faktum. Mennesket eter frukter fra et dødt tre, korset, og livet blir et faktum. Det er Guds rike. Det er et bakvendt land, så å si, der alt går an. Hvor slaven blir prins, hvor de små blir store, hvor de fattige blir rike, hvor vi blir gjenreiste mennesker sett og elsket av Gud, hvor rettferd og fred rår. Guds rettferd, det er en gave vi får, at Gud har ordnet opp. Vår synd og skyld har han teket seg av, da Jesus lei døde og stod opp for vår skyld. Guds kjærlighet var større, er større og sterkere enn døden. Han vil ikke vår død. Gud vil liv. Gud vil frelse. Og Jesus ønsker at vi skal få leve oppreiste liv som tilgitte syndere også her på jorda. Derfor skriver Peter i sitt første brev, «Kast all dykker uro på han, for han har omsorg for dykk.» Han ønsker ikke at vi skal leve i uro og bekymring, men et liv som elsker tilgitte syndere. Et liv i omvendelse og tro. Vår Gud, han er så fast ei borg. Han er vår skjold og verje. Han hjelper oss i all den sorg og nød som vil oss herje. Slik skal vi synge i den gamle salmen til Luther. En salme som egentlig er parafrasering av Bibelens salme 46. Gud har omsorg for oss. Guds løfte og miskunn står fast, fast som ei borg. Og mens vi har det med oss, så ser vi på fuglene og lærer av deg. Og Jesus sier til oss i dag, søk da først Guds rike og hans rettferd, så skal det få alt dette i tillegg. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ande, som var, er og være skal, en sann Gud fra evig og til evig. Amen.